presenterer programlederne. Skal til å introdusere kveldens program. Mens jeg avbryter deg med å si noe tullet og naivt. Ja, som planlagt på forhånd, og som jeg later som jeg synes litt upassende. Jeg ønsker velkommen å introdusere kveldens gjester med en video der de vinker, og usikre på hvor lenge de skal vinke. Jeg knepper opp knappen, og så legger jeg benet over. Og jeg ønsker velkommen til vår første gjest, en som har vært mye i media denne uka og trenger å vise seg fra en mer lettbeint side. Jeg er Ludani. Jeg takker for sist. Jeg mumler et spørsmål som nesten umulig å kan være på, så har jeg på det. Jeg hører nesten ikke hva du sier, men jeg har planlagt allerede hva jeg skal svare. Dette jo ikke et vanlig intervju. Lurt blikk til deg, Rønnes. Nei, derfor tar jeg helt tilfeldig fram den her fra bakpulten. Jeg spiller at jeg blir flau og veldig overrasket, men det jo jeg som har tatt med det bildet. Og noe særlig lenger enn dette pleier ikke intervjuene våre å være. Ta vel imot TV2-profil med nytt program. Jeg har jo vært her 100 ganger før. Jeg ser ned i kortene mine og leser, selv om jeg bare skal stille et kort, enkelt spørsmål. Et svar der jeg sniker inn sendetidspunktet på det nye programmet mitt. Dette intervjuet var enda kortere enn det forrige. Ta vel imot idrettsstjerne hele Norge elsker. Jeg kommenterer utseendet ditt. Jeg blir litt satt ut, for jeg ikke så TV-vant, så jeg svarer noe litt kleint og flaut. Men det redder jeg inn i, du vet, ved å ha en sånn litt sånn artig misforståelse, og så bare lener jeg meg over pulten. Jeg later som jeg blir flau over deg, Harald. Ja, men jeg lener meg bare enda mer over pulten. Jeg ler og trekker inn deg, person som har vært litt i media det siste og trenger mer positiv oppmerksomhet. Jeg sitter jo helt der borte, så jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg med i dette programmet. Jeg ruller meg bort til deg, Rønnes, for nå skal vi videre til senkveld. Surprise! Jeg smiler lurt, men jeg sier at det du som skal ut i senkveld. Surprise, Harald! Jeg får det til å se ut som jeg gruer meg, selv om det spilt inn for et halvt år siden. Vi snakker til hverandre, men ser rett fram, og jeg setter i gang klippet. Nå vet jeg virkelig ikke hva jeg driver med. Jeg ler og ler. Jeg er fisk på land. Programmene går mot slutten. Jeg sier derfor takk for i kveld og ber dere om å se på programmet også neste fredag. Det blir helt likt som dette.